Jabben. Det är många som menar att det slaget här är det viktigaste slaget som finns i striking, som ingår i striking med hängaren. Både coacher och fighter ser gång på gång att det här är det viktigaste vapnet vi har. Så vi ska se lite på hur vi implementerar det här, implementerar en god grundmur för att på en måte få en bra jab 1-3-4-5 år fram i tid. Det tog med 5 år att få en relativt okej jab. Så med det här så kan jag hända att vi kortnar ner till mellan 1 och 2 år kanske. Så, först och främst när det kommer till jab så ska vi prova att se på det att albumen våres ska inte ut för vi jabbar. Det är väldigt många som jabbar sånt som det här för vi önskar att få kraft i det. Och då är det väldigt naturligt att lyfta upp den albumen här. För det första så vill det signalisera att jabben kommer eller att något ska ske med den här armen väldigt fort. Och för det andra så går det ut en del kraft här. Vi får inte, låt säga vi har truffat motståndaren vår här så har kraften gått ut den vägen. Men det vi ska pröva att göra det är att få albumen rätt fram och vri handledet vårt på ängen av slaget. Det har ett par effekter. Och den första effekten är då att vi träffar med de riktiga knokarna. Så hvis vi ser på handen vår så ser vi bak de to knokene her, så det er veldig lite støtte nedover. Det er bare luft her, så når vi blir truffet her, så er det lettere at systemet bak her sprekker, enten at vi knekker noe nedi her eller at vi knekker noe inni her, for det er ikke støtte ned her. Men treffer vi på de to ytterste knokene, så har vi støtte hele veien, og det her er kanskje ikke så viktig for boksere som får wrappet hendene sine veldig, der de fokuserer på å bare treffe med hele handen, men for MMA-fightere med lite padding, så er det viktig å treffe med en av de her toene. Så. Å vri handleddet gjør at de her to knokene presenterer seg først. Det er ikke alltid man greier å vri det fullstendig om, men det er en god vane å alltid prøve å vri om handleddet i enden av slagene sine. Det kommer litt an på når vi treffer en motstander, en pad eller en sekk, på hvor godt vi får vridd om. Hvis motstanderen eller sekken eller padden er langt unna, så får vi kanskje vridd helt om. Men er den nærmere, så kan det hende at vi bare treffer her. Men det vil uansett øke sjansene for at vi treffer med de her toene. En annen ting er vi ønsker ikke at slaget vårt skal bli sett. Så vi vil at den albuen her skal reise rett ut. Det gjør også at vi får mer vekt bak slaget. Så samtidig så blir det her. En annen ting som er veldig viktig når det kommer til jabben, det er den motsatte armen. Vi vet at når din skuldre her går fram, så går alltid det her tilbake. Så hvis vi skal ha god skulderbevegelse og få litt power inn i jabben vår, så trekkes det her ofte tilbake. Det gjør at vi naturligvis senker ofte den handen her som en liten uvane. Når jeg vil jabbe hardt, så senker jeg den handen her. Så vi må få lagt inn en vane helt fra starten, der vi hele prøver å tenke omvendt. Der vi prøver å løfte den armen her for hver gang vi jabber. Så heller løft den litt, i stedet for at vanen blir at vi holder den på rett plass og vi senker den. For det her skjer veldig ofte. En annen ting som er veldig bra med å vri rundt knokene, det er at skuldra her kommer automatisk å plasseres inntil kjeken vår. Hvis jeg bare hadde slått rett ut og prøvd å liksom se rett fram, så vet jeg at skuldra mi er her nede. Og da er det veldig enkelt for folk som liker overhands å komme over her med høyra si. Klippe haka mi og er ute av seile eller er ute. Så for hver gang vi jabber, fokuser på å få opp den skuldra her litt grann. Hvis vi er flinke og vri tommelen nedover, så kommer automatisk skuldra inn litt og beskytte oss. Så det vil også gjøre, som jeg var inne på i sted, at albuen blir bedre, at vi treffer med riktige knoker. Så alltid prøv å peke tommelen nedover på jabbene våre. Tommelen ned, motsatt hand går opp. En ting til som er veldig viktig fra starten av, det er at vi ikke overkommitter på jabbene våre. Vi har så lyst til å treffe motstanderen, padsen, sekken eller hva enn det skal være, hvis vi føler vi er litt unna. Og da offrer vi balansen vår for å strekke oss fram og treffe. Og da kan hende vi treffe, men vi vet en ting for sikkert, og det er at vi greier ikke å slå noe mer etterpå. Så hvis jeg har gjort det her, så må jeg 1, 2, før jeg kan slå igjen.
Men hvis jeg heller prøver å beholde balansen, la oss si jeg bommer, men jeg kan da fortsette med flere slag. Så det veldig viktig å ikke overkommitte og lene seg fram i slagene. Man føler man får mer kraft, man føler man når lengre, men man har mistet fundamentet i fotarbeidet sitt. Man har mistet evnen til å bevege seg samtidig som man kan slå. Så det en del av de fundamentale egenskapene for jabben. Håper dette med på å gjøre framgangen på jabben mye raskere enn hva det var for meg.